Ja, det er muligt, ja. Vi er glad til å starte klasse 21. høst, og vi har allerede fått første mann inn i bad, som er Therese Mozart fra Stand for Karambole. Den som holder seg klar er startnummer 2, Henriette Andersen, og startnummer 3, Miriam Nordtvedt. Det ble 4-5 og 10-91-05. Makstiden i klassen er 108. I barn skal være startnummer 2, Henriette Andersen fra Høyre på Bittes. Deretter startnummer 3 og siste mann, Miriam Nordtvedt.